Reodor. Mitt navn er enkefru Stengen von Gnad. Enkefruen er mer en slags vandret katastrofe der. Ordfører i bygda, og er veldig glad i publisitet, og glad i seg selv. Jo fnere fnåknippa folk oppe på månen, jo bedre. Det stadfester bare fnåknippa som romfartshovedstaden over Anne. Nei, hun enkefruen, hun har talefeil på ellene sine, og det er jo ikke en vanlig talefeil. Så den må jeg øve på. Begynte jo med den tegningen her, enkefrua. Litt den her overlegne og har lyst til å være høyt opp i samfunnet. Og den mer jålete. Selve designet gikk veldig, veldig fort, men det tok veldig lang tid å bygge enkefruen, det må sies. Så her er jo det jeg har å jobbe utifra. Da bygger jeg skjeletter til dukkene, altså armaturene som er inni skjelettet. Med kuleledd og stag og så videre, for å få dette til å bevege seg. Litt, som er større, da blir det liksom, ja. Litt sånn, liksom... Se på meg, det er alltid veien. Ja, litt der. Unnskyld. Jeg har prøvd å tenke en blanding av godhjerta og eksentrisk. Og ganske bestemt, for hun er jo ordfører, så hun er vant til å ta valg, og måtte ta valg. Og så skal hun favne alle, samtidig som hun helst vil bestemme selv. Det er bra å holde 90 igjen, men man må ikke la pessimistene styre utviklingen. Så jeg er veldig kvinnelig, da. Det faller meg tungt. Så det måtte jeg jobbe med en stund.